Octavio har delt opp tegningene til tjærepumpestasjonen i tre deler. Hver av dem er gjemt bak et bilde, inne i en av de såkalt lovlige kaffebarna hans. Kanskje ikke så subtilt å sette en vakt foran en kaffebar? Siden vi ødela pariserhjulet, har han skjerpet sikkerheten. Nå sjekker vaktene til og med hverandre. Hvis vi skal komme oss inn, må ingen bli mistenksomme. Skjønner. Jeg går bort til vakten i forkledning og sier at jeg skal ta det neste skiftet. Når kysten er klar, stikker du inn og tar tegningene. Når jeg står på utsiden, er ingen som kommer til å skjønne noe som helst. Du kan bruke forkledningen som en power-up. Når du blir stoppet av vakter, må du huske passordene deres og si dem på riktig. Hei, du! Pariserhjul-passordet, fort! Her er passordet, Sly. Sopran, alt, alt, sopran. Jep, ok. Er du avløseren? Takk for at du kommer tidlig. Jeg har store planer i kveld. Karneval, det blir fett. Jeg kan bare ikke tro at det funket. Du har den verste italienske aksangen jeg noen gang har hørt. Jeg har ikke personlig ment, altså. Gå inn og ta tegningene. Det er ikke godt å si når neste patrulje kommer. Det er den første kaffebaren jeg har sett med vegg-til-vegg-lasersystem. Octavio er av den gamle skolen hvis han bruker en safe bak et bilde. Faren min åpnet dem hele tiden. Trikset er å finne kombinasjonen et eller annet sted på bildet. Trenger kanskje å lete litt, men det er der. Et eller annet sted. Bra jobba. Det ser bra ut på forsiden. Jeg møter deg ved det neste kaffebaren. Jeg går inn så snart du er i vakttjeneste. Andre vers. Samme som det første. Holdt! Hva er karnevalspassordet? Barnemat! Her! Tenor, bass, tenor, tenor. Ok. Hallo. Hallo igjen. Unnskyld meg. Igjen. Du der! Hva er midnattspassordet? Jep, her! Alt, bass, alt, alt. Jep, det var bra! Mamma lager spagetti i kveld, og jeg er skrubbsulten. Jeg skal spise tre, nei, fire fulle tallerkener. Du liker maten til mamma, skjønner jeg. Mamma mia, jeg vil begraves i sausen hennes. Den er himmelsk. Problemer med han? Sa han ville begraves i pastasausen til mamma. Ja, det er rart. Så god pasta. Jeg mener ikke at dette er helt det her, men jeg tror
aldri har fått noe så godt. Kanskje vi har gått glipp av det som er så mange? Kanskje det en god italiensk restaurant i nærheten? Slutt med sausemase! Hold fokus! Vi har en jobb å gjøre! Banditter overalt! Døden lurer rundt hvert hjørne! Du har rett. Vi må ta en kaffebar til, så vi ferdige. Endelig litt fornuft! Og så det middag. Passordet, fort! Ok, her! Sopran, alt, alt, sopran. Jep. Ja vel, du kan koden. Men hva mitt kallnavn? Det bare en Tony M som jobber her, og jeg berømt i familien. Jeg Nils, overført fra Roma. De kjenner meg i Roma også. Jeg omtrent sjefen for organisert kriminalitet der. Har ikke de hørt mitt kallnavn i Roma, sier du? Mobilen min ringer. Jeg må ta den. Kanskje det sjefen? Ja, ok. Snakk med noen av de andre vaktene i området, og sjekk om noen av dem kan kallenavnet til Tony M. Thank you.
Passordet til huset til Octavio? Sender passord! Tenorsopran, tenorsopran? Beklager det der. Ok, det er greit. Hei, vet du hva kallenavnet til Tony M er? Tony M, den tullingen. Han er, hva heter det, en stormannsgal. Jeg vet ikke noe om han, og jeg vil ikke vite noe heller. Hallo. Karnevalspassåret. Som jeg trodde. Her. Tenor, bass, tenor, tenor. Ok. Jep, det er passordet. Av og til glemmer jeg dem. Jeg også. Vet du forresten hva kallenavnet til Tony M er? Ja, den idioten liker å kalle seg Tony Morderen. For en dust. Jeg er helt enig. Bra jobba med kallenavnet. Du passer bra inn i familien Sly. Kanskje du skulle bytte lag? Dele leilighet med Tony Morderen? Thank you.
Holt, fortell meg dagpassordet. Her er passordet, Sly. Alt, alt, bass, bass. Beklager det der. Ok, kompis. Hva mitt kallenavn? Kom igjen, da. Alle har vel hørt om Tony Morderen? Du alle lekeplassers skrekk, herfra til Cecilia. Haha, veldig morsomt. Jeg har i hvert fall ikke vært under det karnivalet. Hvem det som ler nå, da? Meg, det meg som ler. Ikke bruk for lang tid. Hvis han kommer tilbake for å prate, stikker jeg. Du har skikkelig draget på dekrypteringen, Bentley. Det tar meg alltid 20 minutter å skjønne de greiene. Men du bare raser igjennom. Kom deg ut! Den må ha vært koblet til en alarm! Nei! Nei! Kom deg ut! Den må ha vært koblet til en alarm! Vi må gjemme oss bak skjulestedet. Alarmen tiltrekker alle mulige slags vakter. Ok, vi har tegningene til kjæresugeren. Vi ferdige her. Kom igjen, Bentley! Vi må komme oss tilbake til skjulestedet. Vi må komme oss ut herfra! Det for mange av dem! Bentley! Octavios comeback-konsert bare noen få timer unna, og vi klare. Klare for operasjon, kjærefjerning. Målet å få Murray tilbake i gjengen. Sly, du begynner med å bruke forkledningen til å snike deg inn i operahuset. Kom deg ned til pumperommet og slipp meg inn gjennom sideinngangen. Takket være tegningene vi stjal, vet jeg nå nøyaktig hvor vi må sette bomben for å ta knekken på maskineriet. Deretter går vi etter detoneringsbryteren til Octavio. Dere sikkert enige i at vi ikke bare kan la ham beholde et så mektig våpen. Så jeg distraherer Don med en operaduell. Han kommer garantert ikke til å angripe når vi begge på scenen. Imens kapper du opp penger til lysekronen, så han får den i hodet. Jeg knapper bryteren, og så finner vi Murray. Innen dette har vannet blitt rent, så han kan bli med oss.